Kjære landsmøte, dirigenter, og kjære Trygve og Marit, tusen takk for veldig gode og inspirerende taler, og til dere andre for gode innlegg her i dag. Jeg skal snakke om noe som har vært snakket om før i dag, men som er veldig viktig. Noe av det vi senterpartister sett høyest, det er folkestyret. Og det er grunnen til at vi i dag er veldig mange delegater her. En av de viktigste oppgavene vi har, det er å stå opp for folkestyret, for det presses fra alle kanter. Vi kan nevne EU, EØS, WTO og GATS. Det er først i de siste årene at det virkelig går opp for folk hva EØS-avtalen gjør med samfunnet vårt, selv om vi i Senterpartiet har advart om det hele tiden. Men det stopper ikke her. Det nye som har kommet, det er at Norge i løpet av kort tid må ta stilling til to nye internasjonale handelsavtaler, TISA og TTIP. Og både Liv Signe og Anne Beata snakket om disse avtalene før i dag. Jeg likevel synes det er viktig å snakke om det. Og vi kan bare tenke oss om hvor mye gærent denne privatiseringskåte regjeringen vår, som vi har i dag, kan klare å gjøre om de får innført disse avtalene. For de har jo bestemt seg, som Marit sa, å skvise så mye tannkrem ut av tuba at en ny regjering ikke færer inn i at. Jeg har lyst til å fortelle om en av medlemmene våre i lokallaget hjemme i Alvdal. Han var i fjor høst på kurs i England, og der hørte han om TISA og TTIP. Og så lurte han på hva i all verden var dette der, for det hadde han ikke hørt om før. Så når han kom på hotellrommet om kvelden, så begynte han å google. Og han googlet, og han ble så urolig og opprakt og skremt, så han fikk ikke søve, så han måtte oppatt og google mer. Og han fikk ikke søve noe den natta. Og det er ikke godt å ha det vondt, som en Ludvig i Flåklippa ville sagt. Men jeg håper flere vil bekymre seg litt for dette her. For det farligste med disse forhandlingene, det er at de foregår i det skjulte. Og er såpass fjern for folk at det er vanskelig å få til et engasjement og få folk til å stå opp og protestere og skape et folkekrav om åpenhet og påvirkning. For det som er avgjørende viktig for oss, det er at Stortinget og ikke bare regjeringen blir involvert i disse forhandlingene. Det kan ikke være slik at regjeringen uten å involvere Stortinget skal forhandle fram i handelsavtale som reduserer folkestyret og demokratisk handlingsrom for nær sagt all fremtid. Kjære landsmøte, vi vant frem med EU-saken fordi vi hadde et høyt kunnskapsnivå og mobiliserte folket. Gjør det også når det gjelder TISA og TTIP. Takk for meg. Da er det nummer 230, Marte Løvik, deretter nummer 180, Ove Sverre Bjørdal.